Forresten. Og et litt sånn godt eksempel på hvordan ting egentlig skjer, det er at sånn altfor tidlig i dag tidlig så sa Hilde det at Rebecca kommer ikke til å sove noe lenger. Det var egentlig ikke en informasjon jeg trengte. Fordi at Rebecca hadde lagt opp på brystet mitt, og jeg hadde prøvd å skile den på ryggen, og hun skulle gjøre det ene og andre, og skulle fortelle om det tredje og det fjerde, så jeg visste jo det da. Men det Hilde egentlig sa, nå er det på tide at du står opp, tar henne med ut av rommet, sånn at jeg kan sove. Det kunne jeg tatt med en gang, men jeg ventet til dess hun fikk lov til å si det. Men siden det var Rebecca sin toårsdag i går da, og det er veldig interessant når en liten jente blir 2 år gammel, fordi at de siste 3 månedene, når du spør henne, ja, hvor gammel er du? Så sier hun, 3. Fordi at hun vil liksom være like stor som storesøster som er 3 år gammel. Men så feiret vi det i går og så videre. Men så når jeg kom ned på kjøkkenet, så tenkte jeg at nå skal jeg sette inn i... eller nå skal jeg få prøve ut da, om denne teorien at 2 års høyde ganger 2 er det du blir når du er fullvoksen. Så da gikk vi ned, og så hadde jeg sagt at nå skal vi ned og måle hvor høy du har blitt, og så gjorde vi det før sommeren også. Så hun visste nøyaktig hva skulle skje, så hun gikk rett bort og stilte seg inn på den kanten hun sto forrige gang, og sto der så praktfullt, og jeg la en bok på toppen og fant ut hvor høy hun var når den var i vat der, og målte ned, og hun var da altså 87 centimeter. Og det betyr det at hun kan bli en ganske høy jente da, og så får vi se det, om det blir 1,70 eller om det blir 1,76 som det skal i teorien bli da. Og nå er ikke alltid virkelighet eksakt med teori. Men hvis man tenker på dette i form av forretningsutvikling, så er det dramatisk at det på 2 år så har hun vokst fra da ingenting, altså 2 celler, som veide basically ingenting, noen nanogram. Og så henger vi med på det. Til å bli da, hvor mange kilo kan det være? 13, 14, 12, et eller annet sted. Og 87 centimeter. Det er jo den dramatiske utviklingen som alle som har vært rundt den i livet hennes, kanskje legger mest merke til. Det er kanskje fra den tidsperioden man forteller mest historier, i hvert fall ofte som barna sine, og så videre. Men skal vi være helt sånn ærlige, så er det sånn at en 2-åring kan jo egentlig ingenting. Jo da, hun kan spise selv. Hun satt til kveldsen i går kveld og hadde bestefar på besøk, og så fikk hun gresk yoghurt, noe som hun elsker. Det er eneste barn vi har hatt som elsker gresk yoghurt. Og så tar hun skjeen opp, og så legger hun gresk yoghurt her, og så legger hun gresk yoghurt her. Og det er ikke at hun bommer, hun gjør det helt med vilje. Fordi at for noen uker siden, så syntes jeg det var veldig morsomt, og lo av henne og tok noen bilder. Så nå gjør hun det hver gang hun får gresk yoghurt, så sørger hun for å legge det overalt, og prøver å legge det opp på øyenvippene sine. Altså det er en form for make-up, kan man si. Og så kan jo hun si noen ord, og hun kan gjøre viljen sin, og hun er, altså det vi kan definitivt si om Rebecca er det at hun har mot, og hun er bestemt. Det vet vi. Men hvis du tar det på den større skalaen, så er det ikke veldig mye hun får gjort med halvparten av det som skal skje i livet hennes når det kommer til hvor stor hun skal bli. Og så henger det med på det. Så halvparten har skjedd. Men det er ikke så veldig mye hun får gjort med det.
Och nu är ju det att om du blir 1,60 eller 1,70 eller 1,80 eller 1,90 har någon betydning senare i livet alla för vad du får gjort. Men det är bara ett exempel på en förrättning. När den utvecklas och den växer så blir folk väldigt upptatt av det som är det jag kallar den första bölgen av vad som sker i en förrättning. Det första liksom pusta och där liksom det blir lite känt om man alltså Rebecca är ju lite känt för att hon är lite känt med någon få i familjen och så vidare. Men hon ska ju genom ett långt liv bli känt med antagligen tusenvis, kanske 10 000 av människor som kommunicerar med, kanske 100 000, vem vet. Men det är alltså en första bölge i en förrättning och låt oss tegna den som så detta. Och i vår förrättning så började den i Norge i 2005. Och så tickade detta på och vi hade ett fantastiskt produkt som vi var så engagerade i. Och en som var kaffe och så hade vi en grå maskin som det är så väldigt många av dere som har sett den, men Tom husker jeg, som fremdeles är här faktiskt. Var är du Tom? Där är Tom. Han sålde hundrevis av den maskinen, stämmer inte det Tom? Sålde många av den maskinen. Och det tog sällskapet vårt i Norge till cirka 30 miljoner kronor i årlig omsättning, kanske var 25, kanske var jag har inte talen sånt, men runt där ett eller annat ställe, det var den första bölgen, det var väldigt synligt. Jag huskar det att det, underveis i den så var det väldigt mycket uppmärksamhet runt det, för det vi var ny, vi var det sällskapet som liksom nu kom till att bli den tingen och liksom, och så ställde alla samtidigt spörsmålstegn med det, varför vi inte liksom hade allt på plats. Om du skjønner. Og det ville jo være veldig rart om jeg gikk til Rebecca og spurte hvorfor snakker du flytende? Altså i den tellingen din, 1, 2, 3, 4, 7, 12, altså den henger ikke helt på grepene. Tell som søsteren din, hun er snart 4, hun kan telle helt rett til 14. Så det er ikke sikkert det skjer så mye de neste 2 årene heller, eller de neste, eller som Gabriel han fylte 80 sommer. 80 är en intressant ålder, för då har du blivit lite större. Då börjar du skönna det att du ska vara flau när pappa ska ge dig en klem. Så att, det är ju intressant, men det är ju något som man egentligen inte ska bli. Men då är man liksom börjar med den frabrytarprocessen. Det är när man är 8 år gammal så ska man bryta sig lite lös och visst mamma prövar och ge en liten sus på skinnet når han skal følges til skolen, så blir det så alvorlig at han sier, legger ned veto, det er kun pappa som får lov til å følge med til skolen, for at han stoler ikke på lovnadene hennes om at hun ikke skal gjøre det neste gang. Men vi var jo ganske kry og stolte foreldre i går da, når han hadde vært på dataprogrammeringskurs forrige uke, eller hele uken. Og de da inne i et spill som heter Roadblox hadde bygd da sine egne spill. Det var bare 3 på kurset, så veldig bra. 2 11-åringer, eller en 10-spiller, eller en 11-åring, og så var det Gabriel da, som var 8, og så var det instruktøren. Og så hadde de bygd disse verdenene sine da, og spillene, og ulike portalene som gikk at du gikk der, og så handlet veldig mye om at du døde hele tiden da. Og han 11-åringen som tydeligvis kanskje da hadde en mor som, eller moren var prestasjonen der da, som nok hele tiden forteller henne hvor snille disse spillene som han spiller er, og som han lager er. Han introduserte da når han hoppet feil første gangen og ble struck dead of lightning. Så fortalte han til moren at ja, der ser du det som skjedde nå, var det at livene mine i spillet gikk til null. Satt på ellers så får ikke han lov til å spille så mye som han vil fremover. Jeg hadde en liten slibrig kommentar at det var en veldig pen måte å si det at du ble fried, eller
altså grillet til døde av lyn og elektrisitet. Hvorpå alle foreldre og Gabriel lo kjempehøyt, for han prøver å gjøre akkurat samme opptak. Prøver å fortelle om at det er så, det er så, det er så snilt alt sammen. Og så på veien da, så hadde han bygd en sånn, hva det heter, labyrint da, som han måtte gjennom. Og da fortalte instruktøren at han først hadde da tatt inn noen, for det, det er en sånn koding der du kan da se en ting, og så kan du da drag and drop, altså hvor ser man, altså kopiere, paste. Nei, jeg kan ikke si det på norsk lenger. Hvordan ser man det? Kopiere det. Kopiere og slippe inn, klistre inn. Og så kan du legge til ekstra funksjoner da. Og da hadde han tatt noen monster inn i denne som du egentlig skulle springe forbi. Men da hadde jo gutten blitt vetteskremt, så instruktøren måtte ta ut igjen monsterene for det. Han ble så redd i etter han hadde programmert det. Så det er jo noen ting med det at du blir 8 og du ser verden mye tydeligere enn når du er 2 år gammel. Og du vet klarere hva du vil. Kanskje du begynner å få noen sånne barnslige drømmer på en retning for livet ditt. Og akkurat nå så er Gabriel sin retning at han ønsker å bli oppfinner. Det har han hatt faktisk siden han forlot Superman for 2 år siden, frem til det var det Superman. Men så fort han begynte på skolen, så skjønte han veldig kjapt at det der må vi droppe, ellers jeg tror det. Så hadde det blitt det at han ville bli oppfinner, og programmering er jo en del ut av det å være oppfinner, da, så er det et godt steg i den retningen. Og jeg husker det at når jeg var 8 år gammel, og dette kan jo nesten virke som om, liksom, når jeg skal si det jeg sier nå, sant? Så en bedre timing for det jeg skal si nå finnes knapt. Det som skjedde meg når jeg var 8 år gammel, er det som skjer i de 1000 hjem hver eneste dag. Og som skjer i de 168 politikerne på Stortinget sin hverdag hvert eneste minutt. Jeg lå i sengen min, og mamma og pappa diskuterte hvilken regninger de skulle betale. Og de kom frem til en beslutning, og min mor begynte å gråte om at de skulle utsette og ikke betale strømregningen. Kunne det vært bedre timing for den historien enn i dag? Altså, er det noen rundt omkring som tenker på strømregningen for tiden? Altså, snakk om det. Men det gjorde at jeg lå inne på rommet mitt, og min mor gråte. Jeg skjønte ikke hva det betydde. Men jeg skjønte det at det ikke var kjekt å ha lys, altså det var kjekt å ha lys og strøm og kunne betale regningen sin, at dette var en dramatisk hendelse i mine foreldres liv. Jeg vet ikke hvor dramatisk det egentlig var når jeg kjenner det litt bedre, men som 8-åring så oppfattet jeg det sånn. Og så bestemte jeg meg for at jeg har lyst å bli det som jeg den gangen definerte som millionær, slik at jeg kan betale alle regningene mine på tide, og aldri trenger å bekymre meg for en eneste regning. Det var en beslutning, 8 år gammel, som satt en retning for det livet som jeg senere skulle utvikle. Nå er det sånn at alle i Norge stort sett har blitt millionærer i hus, eiendom, hytter, alle de ulike tingene de har. Så nå er det millionærene som faktisk ligger og gråter for at strømregningen er for høy. Så derfor jeg ser det med det jeg definerte den gangen. Nå er det milliardærene som skal tas, millionærene skal fredes, da det er den nye tingen i politikken. Men det er 8 år gammel, og det som skjedde i Norge etter vi fikk denne første vekstbølgen, var det at vi faktisk hadde en nedgang i salget av kaffe, som faktisk har fortsatt, og som da etter hvert har flatet ut. Og om dette er akkurat riktig tegnet, det tror jeg ikke, fordi at vi har nok en god del millioner i salg i kaffe, men fra den originale ideen så var det en nedgang i det, men så begynte det en ny bølge, som jeg da definerer som vekstbølge 2. Og den tok oss til litt over 100 millioner. Og hvis det her var da kaffe, og det var kaffe alene, og hvis du tar
2005 til 2012-13 blir det vel offisielt da, siden vi bare prelaunchet oljen. Så var det at det som skjedde i den andre vekstbølgen var det at vi hadde kaffe, og så begynte vi med oljeprodukter. De som ledet an veksten var de som var hoveddrivkraften her, pluss nye. Men det var kaffe som drev veksten først, og så gradvis etter hvert så tok oljen over. Men alle bølger, uansett om de er i verdensrommet, eller om de er på havet, eller om de er i forretning, eller om de er i din formutvikling du skal trene, så kommer en bølge til en slutt, og så blir det en nedgang i etterkant. Og hvis det ikke starter en ny bølge, så går man mot at man får en avskaling da, av forretningen, og så varer det i veldig mange år i mange tilfeller, men av og til så forsvinner det helt. Og disse ideene, for eksempel det at Gabriel skal bli oppfinner, det kan godt være det at det kommer til å bli en sånn, som når jeg var 8 år gammel, definisjonen at det er faktisk det de leder an til i livet hans. Men han kommer aldri til å kunne leve av den type oppfinnelse som han synes er interessant i dag. Altså ulike former for monster springer etter deg og tar livene dine ned til null. Og det som skjer da i etterkant av en sånn ting er det at det kommer inn nye krefter, og så starter det da en eller annen gang en tredje bølge. Og i Norge så tror jeg at den tredje bølgen kommer til å ta oss til ca. 300 millioner, for det har skjedd med noen selskaper før oss innenfor samme profesjon. Og da kommer du til det, jeg har jo ingen barn i den alderen, så jeg kanskje forklarer det med det. Men da kommer du til det at selskapet på mange måter begynner å bli fullvokst. Det er der selskap skal være, det er der selskap skal fungere. Alle funksjonene er der. Det er et helt annet type selskap enn det var i begynnelsen. Og jeg tror det at hvis du går inn da på Cincino.com, eller om du blar opp i Customer Offer, så lanserte vi en ny webside her, eller burde jeg egentlig kalle det en nettside siden jeg er i Norge, men websiden har blitt såpass norsk etter hvert at vi slipper unna med det i det norske språket. Stemmer det, eller kaller alle nettside konsekvent? Kaller man det web eller nett? Er det alle er 100%, alle er fra språkrådet her, jeg er helt selv. Uansett hva man kaller det sånn konsekvent da på folkespråket. Har dere sett på oppgraderingen vi kom med? Ja, det er massevis av ting som skal fikses på oversettelser og headlines og sånne ting når det kommer fremover. Men det viktigste er jo det at vi forklarer forretningen, vi forklarer kundekonseptet, vi får fram alle de vi er sponsorer til og så videre på en mye bedre måte. Og så det som kanskje er enda viktigere er motorikken bak det. Fordi at på den gamle websiden vår så kunne du gjøre noen små rettinger i, hvis du ikke kunne kode. Mens på den nye websiden så trenger du ingen som kan noen ting om koding. Alle kan gå inn og gjøre alle korreksjoner, alle tekster, alle endringer, alle bilder, alle tingene. Så man har da kommet seg over i det som er et større selskap sin type måte å bygge web på, og som er da mer modern. Og så følger det en del prosjekter til i etterkant som vi ikke skal gå inn på, men som gjør det at vi får uendelig mange flere muligheter til å endre, justere, når du også skal sjekke ut, altså når du skal betale og du skal registrere en ny partner og så videre. Det kommer i løpet av denne høsten her. Så hva er det som driver en inn i den tredje bølgen? For det er jo litt interessant, for hvis vi tar noe kaffesalget da, som vi har i den tredje bølgen, så budsjetterer vi med det at kaffesalget
kommer til å gå nedover. Så vi regner ikke med at i den tredje bølgen at kaffe skal bli stadig økende omsetning. Og nå snakker jeg i prosent, så det kan godt være at kronebeløpet øker, men i prosent av omsetning så skal det gå nedover, for det er ikke det som er Cinzino i dag. Her, når vi begynte, så var Cinzino kaffe, mens i dag, når vi kommer over her, så er Cinzino testbasert nutrition, eller testbasert kost. Kost, eller ernæring, det var det ordet jeg vet etter. Og så er det da en del produkter som har kommet i tillegg, som ikke fantes når denne bølgen ble kicket av. Så her var det bare olje og balansetest. Mens her borte, så er den egentlig borte, og så er det olje, og så er det egentlig ikke olje som er hovedproduktet, selv om det er sant der, men det er da protokoller, der helseprotokollen er i fokus i dag. Men jeg tror det at hvis vi går noen år frem i tid, så er det mange andre protokoller og testing som står i fokus, i tillegg til det som er i fokus. Kanskje helseprotokollen kan leve i veldig mange år, men så vil du da kanskje gå mer inn i spesialiserte ting der når folk blir eldre, eller det barn, eller idrettsutøver. Kanskje en sportsprotokoll for de som driver med idrett, i stedet for at de skal være på standard helseprotokoll, så vet vi det at det er noen forskjeller. Det er egentlig andre tester de trenger å gjøre enn det en vanlig person trenger å gjøre for å optimalisere sin egen da ytelse. Og det som er da kjennetegnet mellom de ulike bølgene, hvis du snakker da om all type forretning, er det at det ofte ikke er de samme som er drivende i den siste bølgen, som var drivende i den første bølgen. Og det er helt ok. Og det må man ta med seg. Samtidig som du har jo da underliggende, så har jo du en utvikling som går hele veien. Og kanskje finnes noen underliggende mennesker som er med hele veien gjennom det, eller selskaper som er med hele veien gjennom. Og litt sånn test da, bare for å gjøre det konkret for dere. På 90-tallet, hvilken mobiltelefon har kjøpt man tidlig 90-tall? Nokia. 1991, 1992. Motorola. Motorola. Ja, det var jo ikke Nokia. Det hadde jo ikke begynt å selge disse enkle telefonene enda. Siemens er helt riktig hvis du går til 89, den perioden der. Men hvis vi går enda tidligere enn det, så kan vi ikke engang navnet på dem. Og når NMT-nettet først kom, som i dag egentlig hele nettet, så hadde jo hverken Motorola eller Nokia eller Ericsson eller noen en telefon som fungerte på det når det først var lansert. Fordi at det var et helt nytt selskap som forsvant noen år etterpå. Jeg husker den telefonen, den var veldig ubrukelig, men den hadde mange kule funksjoner. Det var faktisk, han kom i en rød mursteinsinnpakning, typ, og var veldig bra. Kunne brukes som slegg også hvis du manglet det. Men så kom det en bølge på slutten av 90-tallet. Hva kjøpte man da? Hva var telefonen som var mest gjeldende på slutten av 90-tallet? Og nå svarte du deg rett til å begynne med, altså at det var Nokia, Motorola, Ericsson. Og så kom vi i begynnelsen av 2000-tallet, hva skjedde da? iPhone. Nei. Begynnelsen av 2000-tallet så tok Nokia og gjorde rent bord. Husker du det? De ble gigantiske, og alle de som bygde den lille finske Nokia-bygden, ble millionærer over natten. Altså, alle ble rike fordi at alle hadde Nokia-aksjer, fordi at vi hadde hatt en sånn utdeling til alle i bygda av Nokia. Det var ikke alle, men det var sånn at alle nesten var ansatt i Nokia, og da fikk alle noen aksjer. Og så var det en enorm boom i den bygden i Finland. Og så bygde jo Nokia ut overalt, og så ble det ikke en liten finsk bygd lenger, men det ble et stort finsk selskap. Og så kom jo de andre med på banen, sant? For hva var det som gjorde at de overtok? For teknologien deres ble helt suveren i forhold til de andre.
Men på slutten av 2000-tallet, 2008, 9, 10, hva skjedde da? Da kom et selskap som aldri hadde lagt telefoner, som hadde begynt med datateknologi på midten av 70-tallet, og tok over markedet med en ny teknologi. Og da er det sånn at Steve Jobs skal vi ikke fornærme, for han mener jo det at han aldri har solgt en mobiltelefon. Så vi skal ikke fornærme han. Han mener det at det som var mobiltelefon var så dårlig sammenlignet med det han lagde at det ikke kunne kalles det. Så derfor sa han, today I reinvent the phone. Så det var en nyskapelse av telekommunikasjon, alle telefoner, alt annet kan man legge bak seg. Og jeg føler veldig med han, for det at jeg har aldri solgt fiskeolje. Så får man bare sagt det at jeg egentlig, hver gang noen av dere sier omega 3 og fiskeolje og sånn, så får jeg egentlig litt vondt inni meg, for det er ikke det vi holder på med. Vi holder på med noe som er et lysår foran det som man pleide å holde på med. Og det ser man på resultatene også. Men så utvikler det seg videre, og i dag så er det bare smartphones som selges. Apple har en ledelse i omsatte kroner, men i antall telefoner så er det faktisk Samsung, tror jeg, som i dag er den største leverandøren av smarttelefoner i verden. Det kan være det at de kinesiske gjør enda flere enheter enn han. Telefoner som enda ikke kanskje har kommet til norske marked, noen ut av dem selger da flere enn det vi er kjent med. Så det er en bølge, det er en bølge, det er en bølge. Jeg var så glad når jeg hadde Zoom-møtet mitt oppe i dag tidlig, oppe på et kontor her oppe. Jeg hadde bare to streker i dekning på telefonen min. Og jeg hadde ingen internett på PC-en fra nettet, for da måtte jeg ned og hente kode. Og møtet mitt begynte om 20 sekunder, og da hadde jeg jo ikke tid til å finne de kodene. Og så ser jeg på telefonen min, og så står det 5G, og så har jeg en Zoom-konferanse uten problemer på to streker. Fordi at den nye teknologien for hvordan vi gjør datatrafikk var implementert i dette området her. Hadde jeg hatt to streker og 4G, så hadde jeg vært springende rundt for å prøve å finne et annet sted med bedre dekning. Så ny teknologi erstatter gammel teknologi. Nye strategier erstatter gamle strategier. Og det er det som trigger av en sånn vekst som kommer fremover. Det er det som vil ta oss fra 100 til 300 millioner per år i Norge. Ja, vi har lansert ny web, gir oss nye muligheter. Det kommer nye tester. Har alle tatt sin HbA1c-test? Ja. Opp med en hånd alle sammen hvis dere har tatt den. Bra. Og var alle fornøyd med resultatet sitt? Ja. Så nå er det noen som har den perfekt sånn test, sant? Og så kommer vi med en test til, og så var ikke den perfekt, og så ser man det at det er ytterligere ting man trenger å gjøre for optimal helse. Det leder til nye strategier, nye tankemåter, leder til mer salg av produkter, og leder til en større livsstilsendring, som gjør at vi blir mer kraftfull i uttrykket vårt som selskap, fordi at vi tar helseaspektet enda lenger, vi gjør profilen vår klarere. Så har vi en underliggende faktor, og det er når blir testbasert ernæring populært? Rent trendmessig. Når blir det populært? Altså, vi kan jo si det at i 2005 så var det ikke populært, for det at da var det ikke oppfunnet. Så oppfinnelsen skjedde i 2008. Da var det noen som begynte å tenke på å koble test med ernæring. Inntil det så var test noe man gjorde i studier, og ernæring noe man solgte utenom. Så koblingen var da det som egentlig gjorde Jan da og Ola som stod bak Bioactive Foods smarte i sammenhengen. De introduserte den tanken. Og så ble han tatt til markedet i 2013.
Og så har vi da, når vi er her borte et eller annet sted, så vil jeg tippe det at vi er et eller annet sted rett før kryssningspunktet her. Så 2022, så sitter vi da altså med en sted der vi har testet ca. 1% av befolkningen. Kanskje litt under, kanskje litt over. Det kommer an på hvordan første- og andregangstesten teller sine. Det kommer an på om vi inkluderer de aller yngste og de aller eldste inn i tallene. Men ca. 1%. Betyr det at det er populært? Hvordan var det å ha mobiltelefonen når bare 1% hadde mobiltelefonen? Eller det er enda bedre, men mye mer utslitte spørsmålet. Hvordan var det å være eier av en fax når bare 1% av mottakerne hadde fax? Ganske kjedelig. Men når du fikk en fax, du hørte lyden. Sånn gamle internett, jeg husker før sant, når det var telefonlinjen, så hadde man alle pipene av. Man kunne høre kodene komme igjennom. Så sprang man over, og så man på denne rullen som... Så var det spennende å motta en fax. Hvis du nå mottar en fax, så bor du ikke i Norge. Så der var det man liksom... Det er veldig tidlig fase. Og hvor lang tid tar det før det blir populært? Vel, det er fremdeles veldig vanskelig å si, for det at teorien på fordoblingshastighet, egentlig så er den bare fullgod etter det kommer til å være 2,5% av befolkningen som har tatt en test. For det at da passerer man det som kalles kritisk masse. Og det er så mange konsepter som dør ut før det når kritisk masse, som har nådd 1%. Derfor så har man ingen idé om fordoblingshastighet, så man kan bare ha en visjon om det. Man har et mål om det, man har en drøm om det. Og jeg tror det at Norge skal bli det første landet, i alle fall en av de skandinaviske, kommer bli det første landet som passerer 2,5%. Her inne så tror jeg at det i veldig stor grad sitter en gruppe mennesker som, hvis vi ikke hadde testen, så ville man kanskje ikke jobbet med olje. Stemmer det? Og det er helt ok. Og det er kanskje noen som ville jobbet med oljen likevel, fordi at vi har så enormt personlige resultater. Men akkurat når vi sitter her, så sitter det faktisk over 500, kanskje 700 mennesker i Thailand på en Cinsino-konferanse. Og der er det nesten ingen som tar testen. For der er det så tidlig fase at ikke engang lederne helt ser hvorfor de skal ta seg bryet med å teste. Ja, hovedlederen tar en test, og så tar de en etter en test, og så viser de det, men de orker ikke gjøre det med kundene sine. For det der er ideen om at man skal ta en test, den er så tidlig at det er ingen som har sådd et frø om det tidligere hos dem, så de orker ikke bruke pengene sine på det. Mens hos oss her, så er det nesten utenkelig at vi skal signe opp en kunde uten å ta en test. Og det er nesten utenkelig for kunden å betale for et premiumprodukt uten en test, fordi at det finnes mange andre alternative produkter i markedet. Så du trenger det beviset. Dette er jo det som begrunner for meg da, at det kommer til å skje en... Tenk til det at vi har... Jeg kommer tilbake til det senere, altså så mange mennesker i Thailand, det er helt fantastisk, altså det er helt, helt unikt. Vi hadde 3 millioner i omsetning forrige måned, og de tror det at de skal ha 8 millioner i omsetning i september. Får vi se da, vi vet det ikke. La oss håpe det at det skjer, det vil være bra for de som jobber der borte. Men, den ene prosenten skal bli 2,5%, og da tror jeg det at vi har nådd de 300 millioner, for da har vi totalt tatt grepet om det norske markedet. Og det er kanskje det mest spennende, noe som aldri har skjedd i Norge før i vår bransje, er det at jeg tror det kommer da en fjerde bølge som tar oss til over 1 milliard kroner, og det er når testen blir populær. Så før dette blir populært, altså bare på å legge grunnlaget, så kommer vi til å vokse 2 ganger opp i omsetning i forhold til hvor vi var i andre bølger. Og så
etter det så blir det populært. Hva betyr populært egentlig? Jo, det er at alle gjør det, alle vil ha det. Og omega 3 og fiskeolje, det er populært i Norge. Og det er hvorfor vi har mulighet til å gjøre dette først. Det er så populært at det er nesten 1 million mennesker som bruker det på månedlig basis. Tenk deg det potensialet vi sitter på. Og hver gang vi tar en test på den 1 million gruppen, så er det at over 95% av dem får et ikke tilfredsstillende resultat. Og testbasert ernæring totalt sett, det blir kanskje populært litt senere enn akkurat det med omega-3-biten ut av det hele. Hva er det som driver dette fremover? Jo, det er studier, at det blir tydeligere, at det er en forskjell når du har en aktiv dosering versus den myndighetsdoseringen som er 250 mg EPA, 250 mg DPA, som ikke har noen ting med vekt, alder, forbruk av produkter å gjøre. Det er bare en generell kostveiledning som fungerer. Vi har bedre helse i Norge generelt enn sammenlignet med resten av verden, der man kanskje har enda dårligere ernæringsvilkår. Men det at du tester og kommer ut med studier som dokumenterer det du har testet. Vårt første store 200 pluss mennesker studie, det blir enten publisert veldig sent i år, eller i løpet av første halvår til neste år. Det kommer til å være en veldig viktig faktor, og kommer til å trigge at mange flere studier blir gjort, der vi da innenfor forskningsmiljøet får en sånn veldig sentral plass. Så har du idrett, at idretten plukker opp det at dette er noe som er litt bedre. Og der har vi mange, mange idrettsutøvere, vi er veldig stolte av de, men akkurat nå så er vi kanskje på det jeg kaller en kritisk fase rundt dette. Og morsomt nok så skjer det i England, skjer ikke i Norge. Men de siste 2 ukene så har man gått fra det at man leter etter noen klubber der man kan være en helsepartner og en sponsor til klubbene, til at klubbene kjøper våre produkter, og så leter de penger og sponsor fra de andre. For hvis alle klubbene ønsker å bruke helseprotokollen, så kan ikke vi være sponsor til alle klubbene. Frem til nå så har vi jaget ned og prøvd å få én offisiell stor klubb i hvert land til å bruke helseprotokollen vår mot at det er gratis. Men så var det en stor klubb i England som sa det at ja, men vi har ikke råd til å la dere være sponsor til oss. Men vi kan kjøpe dette produktet. De er en av deres distributører til hel pris hver måned. Fordi at dette er så lite penger for klubben vår. At vi kjøper det heller til full pris med retail upmarkets til. Altså 47 pund eller 45 pund per produkt. Fordi at vi er bare ute etter at de i klubben vår skal få best mulig resultat. Og for å gjøre det til en gittelek, jeg kan ikke si hvilken klubb det er. Men det er en klubb der en nordmann spiller i laget. Og så kan man gitte hvilken det er, men det finner alle ut av det. Og de kjøper da dette til da full pris. Og dette har noen som har jobbet innenfor sportsmiljøet i England tidligere plukket opp. Så nå har de booket, egentlig de 2 siste ukene, møter med alle storklubbene i England. Holder på, ikke hatt alle møtene enda, men de landet da altså i den beste klubben innenfor rugby. Som er det som egentlig er Englands nasjonalidrett, men det er bare ikke så populært internasjonalt, så derfor så tror vi det at det er fotball som leder i England. Og det er spennende, så idrett driver det fremover, men det som driver popularitet fremover mer enn noen ting annet, det er, det som driver fremover, ja, popularitet fremover mer enn noen ting annet, er det at man når kritisk masse. Nok mennesker har sett forskjell. Når nok mennesker fikk faksen, så måtte alle de andre ha faksen. Når nok mennesker fikk telefonen, så måtte alle de andre ha telefonen.
Når nok mennesker fikk mobiltelefon, så måtte alle de andre ha en mobiltelefon. Når nok mennesker fikk internett, så måtte alle de andre ha internett. Når nok mennesker ble med på Facebook, så måtte alle de andre ha Facebook. Og det er kritisk masse, og det er det vi egentlig jobber mot. Men det kan gjøre det at noen blir utålmodig og mister overbevisningen og troen sin underveis. Og jeg kan si det at jeg har gjort det mange ganger. 5G, det var min hete drøm når jeg jobbet med Telekom allerede på 90-tallet, for da visste vi om at 5G skulle komme. En gang så kommer det teknologi som gjør det at du kan ha en live videokonferanse, du kan downloade 26.800 bilder samtidig, og du kan være og surfe på internett. Det drømte vi om. Men jeg holdt jo ikke ut i den bransjen lenge nok til det, og heller ikke som aksjonærer, som aksjeeier, holdt jeg ut lenge nok. Hadde jeg bare holdt ut lenge nok, så hadde det gått med så sykt. Men nå er det sånn at tiden min er over, så da skal jeg gå veldig kjapt gjennom dette. Men det holder ikke å bare være med. Noen misforstår det med utholdenhet. Noen misforstår det med mot, som å bare være med. Det holder ikke bare å være med. Du må være med, og du må være med aktivitet. Skal du gjøre det til en forretning, så må du være med, og du må være aktivitet. Men det er en ting til. Aktiviteten man gjør, kan ikke være den samme gjennom hele prosessen. Hvis du fremdeles ønsker, ja, men jeg er med, jeg var med hele veien, jeg vil selge kaffe, så fungerer ikke den aktiviteten her fremme. Hvis man var med, ja, men jeg vil selge olje og balanse, så fungerer ikke den aktiviteten her fremme. Ja, men forstår du hva jeg mener med det? Så det må også være en utvikling av deg for at du som forretningsleder skal bli bedre og gjøre bedre aktiviteter enn det man gjorde forrige år eller året før det. Så på aktivitetsplan må du bli bedre, og på lederskap så må du bli bedre underveis. Jeg har heldigvis den æren av å dekke for at Nikolai ikke kunne være her i dag. Han hadde noen mageproblemer eller noe. Og det er jo veldig bra, fordi at jeg har minst 20 minutter igjen. Nikolai har gitt sine 20 minutter til meg, så det er jo helt fantastisk. Så det skal komme inn på da i session 2, som er etter noen taler mellom rett før pause, er da hvordan dette knyttes til din drøm og visjon, og hvordan dette materialiserer seg ut i det konkrete arbeidet du må gjøre for å være den som faktisk tar største delen av den største kaken så langt. De som tok den største delen av den minste kaken, ofte så blir ikke de med på å ta den største delen av den største kaken. Av og til gjør de det, så vil jeg invitere alle som var med helt fra begynnelsen til å gjøre det. Av og til så er det at de glipper ut av den i midten, og så kommer de tilbake igjen. Men som regel så er det det at noen kommer og sier «Today we reinvent Cincino». Takk for meg!